Ja. Men jeg vil jo gjerne ha en ny flaske. Har du en ny flaske? Ja, selvfølgelig. Ja, men... En flaske. Ja, ok. Du fikser det opp igjen? Det skal vi ordne. Ja. Nei, ja, takk. Han bare sånn, han har ikke drukket opp. Nei, ikke rørt. Sånn. Jeg skal finne noe. Ja. Og så var det torsk. Ja. Torsk, ja. Ja. Hjertelig. Er det mulig? Det virker som du synes det helt naturlig. Kan du ikke bare ta vinen vår sånn? Jeg er enig. Ja, men det virker som du synes det helt greit. Nei, jeg tror ikke. Unnskyld meg, men kunne jeg bare fått litt vin av dere nå? Fordi jeg har ikke fått det da, så kan heller dere få... Jeg bestilte... Hva det? Ja, jeg ser. Jeg har bare gitt det. Godt, takk. Selv da. Smaker torsken? Torsken var for så vidt grei. Ja. Det var bare tilbøret, det var en og rundt, så jeg fikk lyst på hummer allikevel. Hummer allikevel, ja. Vent litt, skal vi se. Dere har sikkert lyst til å smake litt, men torsken er en nydelig torsk. Med en deilig potetpakke. Bare for at du skjønner han er en stamgjest her. Han kommer her flere ganger i uken. Så... Mener du men det her, eller? Det er veldig deilig torsk, altså. Det er norsk torsk. Den er nydelig. Sånn. Hjertelig. Så takk skal du ha. Så skal jeg sånn igjen. Kommer du noe mer vin i dette? Hva spør han om det greit? Hva er det? Det jo... Skal se. Bestikk, kanskje. Se her. Jeg har jo lov til å bytte. Nytt bestikk. Det har jo hans, så det er litt uhygienisk. Men nytt bestikk, sånn. Ja. Ta på den tiden her, da. Du har 20% TV, da. Det ikke det man sier. Mat skapt for å deles. Det er så riktig. Det var en liten form. Jeg tar en tur med en lille. Jeg har jo en forskjellig. Ja, jeg har kontoret rett i nærheten, så... Det blir vel noen ganger i uka, for å si det sånn. Nei, men jeg fikk litt sånn smålyst på hummer. Og da pleier jeg å ta det som jeg kommer over. Og nå satt det tilfellet med seg, så da var jo det ganske naturlig. Så at de rundt meg ikke hadde mat igjen, så. Mm. Men det var fint. Det var litt lite igjen. Jeg synes det hadde grasset litt mye. Ja, jeg synes det. Yeah, I wanna dance with somebody. Ooh, I wanna dance with somebody. Rekk opp hånda de som heter gratis. Eter dere gratis? Er det dere? Ja. Altså, det kan du slutte med nå, for dette her er komplottet på TV3! Altså, held vann på henne, held vann på henne. Der. Skal du få hilse på Knut? Han er snill, altså. Han er egentlig snill. Han er egentlig veldig, veldig snill. Var det deilig vin, eller? Jeg har ikke smakt den selv, så jeg ser bare... Hyggelig, ja. Hva er dette? Dette er lureri. Det er faren til Ida har ingen gratis middag. Han får ikke sånt. Så det er vi som har spandert middagen, og så har vi filmet det hele tiden. Så det er... Ja, men... Å, uff, sier du. Ja, men vi skal klippe... Hvorfor det? Fordi du er en sånn nydelig jente som er så mange som liker... Derfor! Så det er... Det er sant. Det er 40 mennesker som har jobbet 14 dager. Ja, hva synes du? Jo, det var jo veldig gøy.
jeg skjønte ikke at det var meg som hadde blitt lurt til å begynne med. Jeg satt og klappet og tenkte liksom, det var så gøy. Og plutselig fikk jeg blomst, og da var det bare, det var meg. Hvem var det du trodde ble lurt av noen i restauranten, at det bare var tullrestaurant liksom? Jeg skjønte det ikke helt. Og så kom blomster bare til meg, og så tenkte jeg sånn, så dårlig at Ida ikke også var. Jeg trodde Ida også ble lurt. Det var veldig bra da. Du var liksom, da det begynte å skje rare ting på restauranten, så var du veldig sånn, nei, men det er sånn som kan skje. Nei, men det er liksom ja. Så verdensant. Jeg har jo på en måte opplevd ting som har vært lignende. Det er jo alltid mennesker som er opptatt av det, som du møter ofte på restaurant og... Og jeg har jo vært i litt samme situasjon, men det ble jo veldig mye. Men det som var så morsomt var at Ida prøvde å få frem større reaksjon. Sofie, du herregud, kan ikke la han gjøre det der. Så jeg prøvde, og jeg syntes det var så innmari pinlig at Ida liksom snakket så høyt. Og, jeg bare sånn, hva sa du nå? Hva sa du nå? For jeg tenkte at liksom ikke mikrofonen fanget opp det du sa, ikke sant? Men så plutselig kommer han der andre fyren din, som jo er liksom enda tøffere da, tydeligvis. Når de begynte å bytte mat, han begynte å bytte mat igjen da. Hvordan var det da? Jeg vet ikke, jeg har vært ute og reist mye og sånn, så det er på en måte om man får litt vin tilbake i glasset, eller om man deler litt mat og sånn, det er liksom, ok, jeg vil si, ja. Det er liksom vanlig. Ja, det kan jo være vanlig. Det er ikke så veldig vanlig i Norge, da. Det må ikke være så innmari høytidlig, men det er det som er problemet med Norge, at alle tar seg selv så høytidlig. Men det var veldig bra at, at du var så fin, og veldig bra at du ville være med, Ida. Bare morsomt. Ja. Mm. Så utrolig gøy! Tusen takk! Ida var kjempeflink, da!